det er bare de der 70 menn og mer. Ja, raskende. Og det er også litt frekt. Det er hele forskjellen på en onsdag og en lille lørdag til en måte. Akkurat nå kan du spare opp til 60%. Er det å bli 7-3 kjempegangen allerede? Ja. Frekkeste sommersal. Hva er det med mer i dag? Nei, hva er det? Det var så lite på oppmerksomhet. Jeg rakket meg jo ikke for lenge da, altså. Ja, det gjorde det. Jeg trodde det skulle være sånn lite, og så sier det var ikke på helg, enda. Ja, den der forstod ikke. Eller sånn bobil og campingvogn. To mere.